Hei, jeg heter Lene, og jeg er daglig leder av nummer 1 gave og interiør i Skippergata Kristiansand. Jeg har vært så heldig å gå på kurs i fjor med kompetanse pluss for butikkledere. Jeg må bare si med hånda på hjertet, det er absolutt å anbefale. Det var ordentlig, ordentlig bra. Jeg lærte veldig mye. Man får også et fagbrev med å gå opp til eksamen, og det er jo utrolig, utrolig viktig. Jeg vil virkelig, virkelig anbefale det. Nå skal det også være for nytt kurs nå til høsten. Det har jeg også meldt på mine ansatte, som gleder seg veldig til å bli med på det. Igjen, med hånda på hjertet, dette, grip sjansen, det må melde deg på.